President, Norge er et godt land å bo i for de fleste av oss. Og som nasjonale politikere så arbeider vi for at det skal bli like godt for alle innbyggerne våre. Regjeringen leder oss trygt gjennom turbulente tider i stortingsperioden vi har bak oss, og velgerne har gitt nytt mandat til de borgerlige partiene. Like før sommerferien så behandler vi i denne sal kommunereformen. Jeg sa i debatten da at kommunereformen er en suksess, og det står jeg ved. Når over 150 kommuner, som representerer 2/3 av Norges befolkning, hadde et ønske om sammenslåing, så ser vi at kommunereformen er ønsket lokalt. Mens Arbeiderpartiet vinglet og Senterpartiet bremset, leverte regjeringen en kommunereform med den største endringen i kommunestrukturen på over 50 år. På Sørlandet svarte velgerne i Søgne, Sogndalen og Kristiansand, tre kommuner som ble vedtatt ufrivillig sammenslått av Stortinget i juni, med å stemme Høyre fram som det største partiet i alle tre kommunene. Og i Øst- og Vest-Agder, to fylker som nå slår sammen til en ny region, svarte velgerne med å gjøre det samme. President, innbyggerne vil ha et godt og effektivt tjenestetilbud i kommunene våre. De vil ha kapasitet, de vil ha kompetanse og tilgang til gode fagmiljøer. Det krever innovasjon og nytenkning. President, vi gjennomfører ikke hverken kommunereform eller regionreform fordi vi vil forandre Norge og det vi er glad i ved landet vårt. Men vi gjør det fordi Norge er forandret. Vi trenger en fremtidsrettet struktur, både på kommune- og regionnivå, som kan tjene oss som innbyggere, ikke bare de nærmeste årene, men også på lengre sikt. Det krever fornying. Og derfor må kommune- og regionreformen fortsette. President, vi har som nasjonale politikere et ansvar for Norges fremtid. Og når oppgavene krever det, så har vi tradisjon for å søke brede forlik i Stortinget. Det ansvaret påligger oss også i denne stortingsperioden. Det er i landets interesse. Denne debatten har vist at vi er mange som merker oss at Arbeiderpartiet i sin selvransakelse etter valgnederlaget stilte spørsmål om de hadde vært for konstruktive i opposisjon. Høyre har, tross meningsforskjeller, alltid sett Arbeiderpartiet som et ansvarlig styringsparti og ikke som et protestparti. Og i Høyre kommer vi derfor til å fortsette å invitere både Arbeiderpartiet og de andre partiene i Stortinget til forlik og samarbeid i de sakene der landets interesse bør komme i første rekke. Og det, president, det forventer også velgerne av oss.